Nå skal vi ha en quiz med deg. Nå skal du høre på de forskjellige bilene, og så skal du klare å si hva for en bil som starter. Det tror jeg var en mann. Nei. Han var Scania. Det var Scania, det også. Det var Martin sin. Det kjente jeg nå, fordi jeg akkurat har kjørt den. Og mann 380. Hva er det som startet nå, da? Startproblemet på siste. Da er det en elektrisk Volvo. En el-Volvo. Her er det. Fy søren. Den har jeg faktisk kjørt ganske mye. Så jeg kjenner denne lyden. Dette er altså Logitrans med en kunde renner seg i trafikk. De har fått seg en elektrisk lastebil, Trude. Hvordan er det å kjøre elektrisk lastebil? Logitrans har altså fått seg en helelektrisk Volvo semi-trailer. Er det det som er fremtiden? Time will show, som Blodstrup Mohn sier.